God dag alle sammen, og hjertelig velkommen til videoen. Mitt navn er Fredrik, og i dag så er vi tilbake med en helt ny video. Og i videoen her så skal vi ta og spille et spill som jeg har fått super mange kommentarer fra dere. Og det er nemlig Overwatch. Så siden Overwatch har noe som heter Overwatch Uprising, akkurat nå så tenkte jeg vi skal ta og spille det. Så da trykker vi på play her, vi går på arcade, trykker på Uprising, trykker på selvfølgelig på hard, og så tar vi bare og kjører på. 20 years after we won the war against the Omnics, we were no closer to living together in peace. The building of a new home for the Omnics in London was supposed to be the first step in improving human-robot relations. But it never had a chance. The Omnic extremist group, Null Sector, launched a surprise attack on King's Row. Hundreds were killed, and thousands more were displaced as they took control. Now, they are hunting down the last of the survivors. It could be the beginning of a new war between humans and Omnics. Unless we can stop them! Commander Morrison has sent our strike team to liberate the city. It's my first mission, and the only way to save my home. I hope we're not too late. Super, da er vi inn i matchen. Skal vi se, da ble jo jeg selvfølgelig Torbjørn. Torbjørn er jo ikke en klasse som jeg har spilt i det hele tatt. Så, King's Row, hva er egentlig gamemoden her? Godt spørsmål, jeg har egentlig ingen anelse. Dette er vel så å si første eller andre gangen jeg spiller det her selv. Jeg har spilt noen andre greier i stad, men dette er noe helt nytt. Så jeg gleder meg i alle fall kjempemasse til å prøve ut det her. Jeg digger i alle fall at Overwatch har med sånne ting som det her i spillene sine, for å si det sånn. Så greia nå i alle fall, som jeg har forstått det, det er jo det at vi skal ta og hacke dem her. Det er tre sånne terminals som vi skal ta og hacke. Og så får vi da en payload som vi da skal ta helt tilbake til med opp dit. Oi, der kjenner en liten luring også. Han skal ta ut. Ja, det er kjempeartig. Det er veldig, veldig, veldig morsomt. Så jeg er veldig, veldig spent på å se hvordan dette kommer til å gå. Jeg er, som sagt, synes det er kjempeartig at de har med sånn her i spill og sånn. Det gjør spill så mye bedre enn de har med sånne gamer som her, og det gjør dem så mye artigere også. Og det er helt fantastisk. Så, nå ringer telefonen min her også. Å, fy flate. Det må jeg bare vente til da. Den kan faktisk ta og revive meg også. Fy flate, hvor nice. Det ser jo super nice ut da. Spillet her, game on her, blir jo bare bedre og bedre. Eller spillet her, for så vidt, blir jo bare bedre og bedre. Men i alle fall, dere lurer sikkert på hvorfor legger du ut Overwatch på kanalen ditt og datten. Og det er jo som sagt for at dere har spurt om det i kommentarfeltet. Og det er ikke en måte på hvor mye dere har spurt etter det også. Jeg la ut en bedre video her nå for noen dager siden. Og da spurte dere hva er det egentlig dere ønsker på kanalen. Og da sa jeg at, eller da skrev dere da at dere ønsket Overwatch. Og nå kommer jeg i hvert fall ut med Overwatch. Jeg har ikke, eller jeg spiller egentlig ikke så veldig mye spill for tiden egentlig. Det går ekstremt litt i spilling, for at jeg er veldig, veldig opptatt av trening og kosthold. Så derfor går det veldig mye, går veldig mye tid da på matlaging og på trening. Så det er det jeg gjør egentlig for dagen, eller for tiden nå. Det er egentlig ikke så veldig mye spilling egentlig i det hele tatt. Så da skal vi ta komme oss til andre. Det er den her som er nummer, det er terminal nummer, og da så skal vi ta og sette opp en turret, tenkte jeg også. Skal vi se hvor er det egentlig lurt. Oppå der tror jeg er lurt å sette opp en turret, så absolutt tror jeg. Så da skal vi ta og gjøre det. Men det var dere som ønsket Overwatch. Nå kommer jeg ut med Overwatch, og håper dere er takknemlige for det. Hvis det er liksom noen andre ting dere ønsker, hvis dere for eksempel ønsker å se Quick Play, eller hva skal jeg si, hvis dere heller ønsker å se, oi, i alle dager. Hvis dere heller ønsker å se sånne game mode som det her, eller Quick Play, eller Competition, eller hva er det egentlig det heter, dere der utfordrende greiene, skulle du si. Ja, nå fikk jeg helt hjernetappe. Å, fy flate, nå hadde jeg ingen annen spørsmål hva det heter igjen. Åh, hva heter det? Kompetitiv, jeg vet ikke, hvis dere ønsker å se det, så ta gjerne og legge inn en kommentar i kommentarfeltet på hva dere ønsker å se. Det er i alle fall, altså det er stor, stor, stor pris på. Så jeg har jo egentlig vært ganske mye usikker for tiden på hva jeg skulle ha lagt på kanalen min, for det er veldig mye sånn, jeg begynte å tenke ganske mye statistikk egentlig på hva jeg egentlig liksom får masse visninger, hva det egentlig dere liker. Selvfølgelig, jeg kommer jo til å legge ut videoer selv om jeg liksom ikke får alle de beste liksom visningene, for at jeg
synes jo, jeg ønsker å legge ut underholdning. Det er det jeg ønsker å gjøre. Og jeg bytter meg sånn ekstremt med visning heller, men jeg ønsker selvfølgelig å legge ut videoer som får en god del visninger, for det viser jo bare det at det er veldig mange som liker det jeg legger ut da. Og i alle fall på videoene som jeg får veldig mange visninger på, så ser jeg det på statistikk at det er ekstremt mange nye som kommer, og det er jo kjempeviktig. Jeg som driver en YouTube-kanal, så er det jo lokk andre serier av tema, er det jo selvfølgelig, og få nye spillere hit liksom. Eller spillere, så er det jo serier, det er veldig viktig for meg å få nye serier hit. Skal vi se om de har tatt ut den turret min, det har de gjort på døden, den lille luringen der. Så da må vi ta og, skal vi se, hack til turmos, ok, nå er en turmos igjen da, og den er inn der. Ja, selvfølgelig, jeg har spilt den her på normal i går, tenker jeg. Det var veldig, veldig artig, så derfor tenkte jeg skulle ta og recorde det her i dag, sånn at dere har iallfall litt underholdning, for det her synes jeg var kjempeartig. Det synes jeg var dritstilig game mode, for å si det sånn. Så derfor hadde jeg, så derfor ønsket jeg deg å liksom, hva skal jeg si, bringe det frem i video. Oi, såpass, ja. Nå kommer de allerede, jeg bryr seg, nå kommer de! Og så var det litt artig at jeg fikk faktisk Torbjørn også. Jeg spiller alle Torbjørn. Torbjørn er en klasse som er egentlig ganske dårlig, som jeg tror... Torbjørn tror jeg en av dem har fått seg ha minst det. Det er fordi at jeg liker å spille selv. Jeg liker ikke at en turret skal... fy flate. Jeg liker ikke at en turret skal ta og gjøre jobben for meg. Jeg vil spille og jeg vil kose meg selv. Rett og slett. Så jeg jobber noe virkelig bra lag dem her også. Veldig bra med meg også, men ser meg da. Skal vi se, nå tar jeg Molten Core. Så skal jeg bare sprute ut så mye ting jeg klarer som overhovedet mulig. Kom igjen da, kom igjen nå, kom igjen nå, kom igjen nå, kom igjen nå. Kom igjen da, kom igjen da. Vær snill, kjør på, kjør på, kjør på. Gjorde i hvert fall en god del skade. Hvor var det turret min da? Jeg er så dårlig, jeg merket ikke at turret min er borte i gang eller. Å fy flate, god er det annet eller? Å, kjempebra, da har vi i alle fall klart det. Og da skal vi ned på Rendezvous, eller hva den kalles, eller hvordan man en uttaler det. Vi skal da få den her payloaden vår. Å, der er en liten luring også. Halla kompis, der tok jeg enkelt rett ut, kjempeartig. Supert, here is the fantastical payloadet. Jeg har fått stått en sticker her også. Så det er noe litt artig. Men da skal vi bruke 4 minutter på å defende denne payloaden. Og det kommer til å komme så mye nytt her nå, som kommer til å bli så mye utfordrende, tenker jeg. Jeg må sette opp i alle fall en turret som bare det. Og her er sånn 2000. Det er ikke sånne små hunder, ser du det? Det ser ut som sånne bittesmå robothunder egentlig. Men det er med sniper som skal ødelegge payloaden vår, så det er ikke noe artig i hele tatt de skal ta og gjøre. Så vi må bare være flink og drepe dem så fort som mulig, for de skader egentlig ikke så veldig masse. De skader nok til å gjøre en veldig, veldig stor skade. Så jeg må ta og komme opp på toppen av her og sette ut en turret så fort som overhovedet mulig. Så fort og frem til at ingen andre ødelegger den her da. Så får den her gjort sin skade, skulle du si, så får jeg passe på at de ikke ødelegger den. Nei, slutt da! Du, din luring, slutt da! Sånn. Der så skal jeg ta og oppgradere den til level 2, og det gjør jeg der, og så må vel den ha masse liv, skal du si, og det har den nå. Åh nei, du får ikke lov til å ødelegge den, du får ikke lov til det. Ikke det hele tatt, så når det skjer masse, så kan jeg ta og bruke den Molten Core min, som er da, som da ulten min, og så kan jeg bare ta og kjøre på. Kom igjen nå, jeg ser fort at den der, den har, den er full HP enda, og der skjer den store ballen der da. Den er litt sånn spennende på egentlig. Så da tar jeg bare, åh nei, ok, nå skjer det ikke på, for den tok den ut. Veldig, veldig greit, veldig, veldig kult, nice. Men her vet du, her er det ikke veldig artig. Her er det ikke artig i det hele tatt. Sånn her også, den her var jo kjempestor. Bare ta og sprut så mye lava, eller hva enn Torbjørn, svenske kisen her, den jævla svensken her, skytt ut. Men det blir vel tid på å bruke Molten Core, det gjør den her også. Kjempebra, nå kjenner jeg masse ut fra den her tullingen her nå. Veldig masse for å få turreten nå, og vi tar han ut veldig lett. Vi tar også dem her ut veldig lett. Kjempebra, og der avsluttes den. Det fikk så utrolig masse skada, og den der er fortsatt i livet. Utrolig fett. Det er dritbra at den fortsatt er i livet, for at... Nå synes jeg mange roboter nå, på den tommeteren her nå. For denne her kjenner det vært tøffe tommeter, altså. Så må vi virkelig kjøre på og virkelig ty ut den nå. Nå må vi virkelig klare å defende det her også. Og jeg vet at de kommer også. Her er også Bashen nå. Å fy flate, han skader så ekstremt masse. Hvis de her var på ekspert eller noe sånt, så har vi sittet ut med en eneste gang. Nei, de tok dem, tror du, men de tok en. Jeg så han nå, vet du. Jeg så at de gjorde det også. Å fy flate, da må vi sette på en igjen. Så absolutt. Jo, Bruchan. Tar vi bare ut han, og så springer vi opp, og så hiver vi ut en ny turret for å se om den får gjort like mye skade enn de andre han har gjort, eller han gjør i alle fall.
Og de er gode, de vil ødelegge den der altså. Så absolutt, de vil ødelegge den, og det er ikke kult i det hele tatt. Nå trenger laget mitt veldig mye hjelp her nå, så det er 5% har payloaden. Det er ikke så veldig masse i det hele tatt. Nå er det en som er ned, han blir vive. Utrolig nice. Jeg må bare ta og... Nei, men en som skyter ned, hva er det greia? Slutt da. Få lov til å oppgradere den til level 2 da. Please. Til i hvert fall til det der da. Der, nydelig. 300 HP. Kjempebra. Og så har vi dem her selvfølgelig. Nå må bare ta dem ut med en gang. Jeg har ikke lyst til å tape det, så jeg har lyst til å vinne det her også, så absolutt, jeg har ikke lyst til å tape det her i det hele tatt. Jeg har lyst til å vinne, og alt det der, jeg har lyst til å vinne det. Jeg tåler ikke å tape, jeg vil ikke tape heller. Hvordan skal jeg, Earth to revive, å jeg kan revive nå, jeg kan revive her også, å fy flott, det går nice. Nice, jeg kan revive. Å, det gjør spillet så mye bedre, og så er han tilbake, så ødelegger de dem, å nå dør jeg, nei, jeg døver, tuller eller, de må bare kjøre på, nei, de ødelegger pilloten, 26, de, å, skynd dere, tracer ut denne, gjør ikke så mye skade, ikke, gjør ikke det, nå er to stykker ned, har han en revive, har han en ult der, eller, har han det, det her går ikke, 60% igjen, tuller, der kommer han, nydelig, nå må vi bare kjøre på, hva skal vi ta og gjøre nå, jeg bytte opp ulten min, så da gjorde jeg, åh, men der kan vi ekskorte igjen. Åh, kjempebra. Det der var seriøst på hengende hår. Jeg vet ikke, 38%, det er ingenting, jo. Det er ingenting. Åh, fy flate, hvordan skal jeg gå? Her skjønner det blir kjempespennende, i alle fall. Fy flate, her skjønner det blir så spennende. Hvordan kommer det her til å gå? Hvordan i alle dager kommer det her til å gå? Åh. Jeg vet ikke om det kommer til å gå det egentlig helt tatt, da. Dette blir kjempe til å bli så spennende. Det kommer ikke... Det kommer ikke minst til å bli super... Åh, vet du, det her kommer til å bli så artig å se på hvordan det kommer til å gå. 36, den bare mister poeng. Så utrolig fort, og det er ikke kult i det hele tatt. Der kommer du også. Min oppgave nå, det skal bli ta ut noe med deg som heter Slicer. Det er det som er roboten her heter, og så er det Null Trooper. Det kommer til å bli min oppgave fremover nå, og det er å ta ut noe med deg Slicerne, så de ikke gjør så veldig mye skade. Skal vi se, der er du, ja. Der har vi kommet flere, og jeg bare spruter på med masse lava. Så helt... Sånn her. Kjører jeg på nå. Sånn, det er sikkert noe bak her også. Den må ta ut. Tracer, det er din oppgave. Åh, Bersten! Åh, fy flate! Er du her, ja? Er ulten til Bersten der? Oi. Der har vi en sånn nå, vet du. Ja. Dette blir jo veldig artig. Dette skjønner det blir kjempeartig. Ikke sant? Og Torbjørn er jo en person som selvfølgelig ikke kan dø. Ikke helt tatt, men nå må jeg ta ut noe mer. Åh, det er så nærme, Jeg tror har det egentlig litt for vanskelig for mesteparten egentlig. Nå er det bare Torbjørn som er igjen. Han reviver meg. Ok, men nei, der døva også. Kjære. Men der. Og der vinner jeg, selvfølgelig. Reinhardt heter meg død, ikke Torbjørn, men det er ikke Reinhardt, ja. Åh, men i alle fall, han fikk jo prøvd det game, jo Reinhardt, så jeg føler at jeg er utrolig bittert nå. Det var mye vanskelig enn jeg trodde. Hard var vel egentlig litt for vanskelig gamemod, eller i alle fall en vanskelig grad for meg, i alle fall nå. Men, det gjorde det, 132 skills, det er noe sykt egentlig. Vi fikk nesten 2,5 stjerne. Men yes, vet du, jeg må si tusen hjertetakk for at du så på videoen her. Hvis du likte Uprising, så ta gjerne å legge en tommel opp, ta gjerne å kommentere, og ta gjerne å abonner på kanalen din hvis du ikke har gjort det fra før. Hvis du ønsker click play, så ta gjerne å si fra om det i kommentarfeltet også, så får du ha en riktig fin dag videre. Husk å legge meg til på Snapchat, husk å følge Facebook-siden min, og husk å følge meg på Instagram. Du finner også linker i beskrivelsen som gjør dette litt enklere for deg, så får du ha en riktig fin dag nok en gang. Og snakkes vi i overmorgen med en ny video. Ok, ha det bra!